Vi starter opp. Vi skal få litt bevegelse her etter hvert. Så vi er i gang med kapittel 4, fluid kinematikk. Kinematikk, hvis dere husker første time, til forskjell fra dynamikk. Kinematikken, det er bare geometrien, det er bare beskrivelse. Dynamikk, da snakker du fysiske lover som beskriver en bevegelse. Så foreløpig nå så skal vi ikke dra i gang så mye bevegelsesligninger, fysiske lover. Vi skal bare beskrive det rent geometrisk. Og det vi skal se på er fluid bevegelse. Kapitlet er ganske kort. Men vi får en del verktøy i dette kapitlet som vi skal bruke senere. Første punkt, det er å velge hvordan beskrive strømning. Og vi har et valg mellom Lagrange og Euler. Med en Lagrange-beskrivelse så er det sånn som det egentlig alltid har vært i mekanikken. Lagrange. Da har du en hastighetsvektor. Den hastighetsvektoren, den tilhører en bestemt klump masse. Og det der er veldig greit. Du har en bil, en kloss som beveger seg, du gir han en hastighetsvektor. Kjenner du hastighetsvektoren her? Så er jo den selvfølgelig en tidsvarierende sak. Og veldig grei å ta den tidsderivert av den der for å finne akselerasjonen. Den er veldig enkel. Dessverre for oss, dessverre ikke brukbar i fluidmekanikken. Sånn generelt. Vi kan forestille oss enkle strømningsfelt hvor vi kan bruke Lagrange, men generelt, nei, det der er ikke holdbart for oss, fordi vi har en kontinuerlig fordelt masse. Vi ser jo på et fluid som et kontinuum. Så det betyr vi kommer til å ha milliarder og trillioner av små fluidklumper som beveger seg og banger inn i hverandre, endrer form, og det der blir helt håpløst. Og vi skal ikke ned på molekylnivå. Så vi kan ikke riktig bruke den der til noe som helst. Vi kan bruke han med å se på å si en fast partikkel som beveger seg i strømningsfeltet. Da kan vi bruke Lagrange for å beskrive den ene partikkelen. Men for å beskrive strømningen, da må vi velge oss en Euler-beskrivelse. Så det er denne her beskrivelsen som Euler har gitt, som vi da kommer til å bruke. Og han sa at hastighetsfeltet tilhører ikke massen. Den gir hastigheten i et punkt x, y, z i rommet. Så generelt for et strømningsfelt så vil vi nå operere med at hastighetsvektoren, den er en funksjon av posisjon og tid. Der er det vi begynner. Så han beskriver altså hastigheten i akkurat det punktet her. Akkurat nå, der er det så stor hastighet. Så fluiden som nå strømmer her, akkurat når han er i det punktet der, ved den tiden, så har han den hastigheten. I neste øyeblikk, så vil den partikkelen, den fluidpartikkelen der, han er feid ut av det punktet, så der kommer det noe annet fluid inn akkurat der, som kan få en ny hastighet hvis han varierer med tiden.
Så den der skal vi bruke i fluidmekanikken vår. Her sånn generelt varierer både med posisjon og tid. Vi vil ha spesialtilfeller. Når du har en strømning som er stasjonær, tidsuavhengig, på engelsk steady, så vil du da ha en hastighet som varierer bare med posisjon. Det var en spesialtilfelle. Du kan også se for deg et homogent hastighetsfelt, homogen hastighet. Da har du hastigheten varierer bare med tiden. Den er den samme overalt. Litt mer sjelden kanskje. Men du kan se for deg en gjennomsnittshastighet i et rør for eksempel. Rørstrømning her. Så uansett tverssnitt tvers over det røret der, så finner du en konstant hastighet. En hastighet der, her borte, akkurat samme hastigheten i samme retning. Samme hastighet overalt, ved average. Så der kan man beskrive det ved noe som da i høyden varierer med tiden. Så det er mer disse begrepene dere må bli kjent med. Homogent, stasjonær, den kommer vi til å bruke mye. Stort sett så kommer jo vi til å befinne oss i den kartesiske verden. Bruke X og Y og Z en gang iblant. Og hastighetene da. Ved vektor i X-retning, NS-vektor I. Der har vi lille U. Y-retning, liten V. Og Z-retning, en liten W. Der kan du finne andre notasjoner i andre bøker, selvfølgelig. V med subskrift X, og V sub Y, og V sub Z, og så videre. Men vi kommer til å bruke den der. Og her sånn, generelt, så kommer hver og en av disse tre hastighetskomponentene, de kommer jo til å være funksjon av, og så videre, og så videre, og så videre. Selvfølgelig er de det. Når vi skal lage oss en hastighet, så er det jo en liten partikkel som flytter seg i et fluid element, og det er det her også. Så vi kan fortsatt si at hastigheten i X-retning, det er da den tidsderiverte av posisjonen til et lite fluidelement. Så det er ikke noe i veien for disse gamle definisjonene her. De står ennå. Tidsderiverte av posisjonen. Deriverte av Z med hensyn på tiden. Så den står. Det er ikke noe forskjellig der, selv om vi da har denne Euler-beskrivelsen. Sylinderkoordinater. Kommer vi også til å få bruk for. V-vektor er lik. Og da må jeg operere med enhetsvektorer her i R-retning. Da har jeg en liten U sub R. Så har jeg enhetsvektor i theta-retning. U sub theta. Og den siste, den går i Z-retning. K, da kunne jeg brukt W, men jeg tror boka faktisk bruker U sub Z på han der. Den blir jo smak og behag da, men. Der har vi hastighetsbeskrivelsen vår. Spørsmål så langt? Ok.
Når vi nå har en hastighet, så er det klart vi kommer nå til å være på jakt etter akselerasjonen. Vi er nødt til å finne akselerasjonsfeltet. Vi skal bruke Newtons annen lov. Så akselerasjon, det er noe som vi kommer til å jakte på her. Og hvis hastighet er derivert av posisjon, så bør jo akselerasjonen da være tidsderivert av hastighet. Ja, det er det. Det står her og det. Men akselerasjon av vektor. Når vi skal finne den luringen her, så skal du nå ta den deriverte av hastighet med hensyn på tid. Ja, det er helt riktig, det skal du. Dessverre for oss, så er den hastigheten ikke bare en funksjon av tiden, men han er en funksjon av posisjonen også, generelt. Så hvordan gjøre den derivasjonen der? Den er ikke helt trivial. Start med å ta totalt differensial av hastighet. Totalt differensial. Hvordan ser den ut? Totalt differensial av en funksjon. Jo, da starter du med en d av størrelsen din er lik. Og så må du inn med en krøllderiverte. For hver eneste uavhengig variabel som han der styres av, så må du ta en partiellderivert. Så han varierer med tid. Gange med differensiale tid. Han varierer med x. Og så er det bare å fortsette. Han varierer med y. Og vi kan ta med z også. Der har du den totale endringen av denne størrelsen. Og hvis noen nå har den utrolige frekkhet å begynne å forkorte her. Dz og dz faller, hva? Nei, det gjør den ikke. Her er det differensial i meter. Fysisk størrelse. Krøllderivert. Den der markerer hva er du har derivert med hensyn på. Ikke tale om at du får lov å derivere her. Nei, unnskyld, forkorte. Hvis du hadde forkortet vekk alle sammen, så står det plutselig at 1 er lik 4. Hvilket er i ruske gærent. Så du må bruke partiellderivert på en slik totalt differensial, så sant du har en funksjon som varierer med mer enn 1. Hvis han nå varierte bare med 1, altså du har den der for historien for eksempel, varierte bare med tiden. Det blir noe annet. Da får du lov å gjøre følgende. Tidsderivert er lik vanlig derivert. Det er tillatt. Når han kun varierer med 1. Og da ser du også her, hvis han varierte bare med tiden, kunne du brukt vanlig deriverte her sånn, da kan du forkorte differensialet dt. Og da vil det stå at dv er lik dv, hvilket er helt korrekt. Men kun når han varierer med 1. Så vi skal nå finne akselerasjonen. Tja, da tar vi ligningen der, og så ganger vi med 1 over dt. Helt enkelt. Tja, hva får vi da? Jo, jeg får en akselerasjon som heter dv dt. Første leddet her, der kan jeg forkorte differensialet. Dt deler på dt, den forsvinner. Så her står jeg igjen med partiellderivert. Slik som det. Neste ledd. Ja, der får jeg jo noe mystisk. Jeg har en dx der, og så skal jeg dele på en dt. Ja vel. Og så skal den ganges med x-deriverte.
av hastigheten. Sånn får jeg det. Jaha, dxt, hva det for noe lurer i? Jo, det hastigheten i x-retning. Så dxt her, den kan jeg bytte ut med en liten u. Dette ser da veldig merkelig ut. Men sånn blir det faktisk. Og videre her, dy dt skal ganges med krøllderivert med hensyn på y. Og her, dy dt, det hastigheten i y-retning. Og så videre og så videre. Ikke, ja. Og den der heter da hastighet i z-retning. Så vi får en veldig merkelig akselerasjon. Første leddet varierer med tiden. Den har dere sett før fra mekanikk, det er helt vanlig. Men de her, hastighet og så gange med den deriverte hastigheten med hensyn på sted, det er faktisk akselerasjoner det også. Denne derivasjonen her, her bruker jo matematikerne gjerne bare å operere med vanlige deriverte. Men i mange lærebøker, og jeg synes det er en veldig god idé, marker at det her er en veldig spesiell form for derivasjon. Så i stedet for å skrive den slik, derivert, så bruker jeg store d-er for å si fra. Vær for obs her. Dette er ikke noe vanlig enkel derivasjon. Og hvordan kan vi skrive den? Vel, vi har jo kartesiske komponentene her da, tidsderivert. D dt pluss u, derivert med hensyn på x, og så videre og så videre. V derivert med hensyn på y, w derivert med hensyn på z. Som en sånn huskeregel på den kartesiske varianten av det her, så ser du x-derivert henger sammen med u-en. De går i samme retning. Og her y-derivert, ja, der er det hastighet i y-retning. Z-derivert, hastighet i z-retning. Den v-vektoren, det er den du skal putte inn og derivere. Det er den som, hva skal du si, denne derivasjonsoperatoren skal operere på. Det er det vi putter inn her, inn i den store D-en. En mer kompakt skrivemåte. Du tar den tidsderiverte, han blir stående. Men her sånn kan vi nå lage oss en liten operator. Ref auditorieøving 1, der så vi litt på det. Hvis jeg nå tar V vektor, og så prikker jeg med en nabla-operator. Hva får jeg da? Den tar vi her borte. Og så gjør jeg det enkelt. To dimensjoner. Der har jeg hastighetsvektoren. Hvordan ser nabla ut i to dimensjoner? Kartesisk, jo, i ganger med x-derivert. J ganger med y-derivert. Da har jeg ikke puttet i noe å derivere enda. Ta prikkproduktet mellom de to der. Og her er faktorenes orden alldeles ikke likegyldig. Her sånn står det hastighet først, operatoren etterpå. Jaha. Hastighet, prikk, nabla. Du får jo kun bidrag når du prikker disse to vektorene her sammen, når NS-vektorene treffer hverandre, så det blir kun i-vektor treffer i-vektor. Da skal du ha u først, og så x-derivert. Ikke omvendt. Og andre ledd, når j-ene treffer hverandre, det blir v y-derivert. Hvilket er nøyaktig det jeg har her? U ganger x-derivert, v ganger y-derivert. Men det er fortsatt en operator. Jeg har enda ikke puttet inn noe her. Står ingenting her ennå. Jeg har ikke derivert med noe som helst.
Hvis du bytter rekkefølgen. Sånn. Ja, det er noe helt annet. De der to der er veldig forskjellige. Nå skal du plutselig ha hastigheten på høyre siden. Han skal inn i operatoren. Så den der kommer til å hete DUDX pluss DVDU. Veldig, veldig forskjellig. Den der kommer vi tilbake til senere. Så når jeg har skrevet her ved vektor prikk nabla, så er det fortsatt en operator. Jeg har ikke satt inn noe å derivere enda. Og det vi nå skal sette inn er ved vektor. Så der har du akselerasjonen. Ligning 4,9. Og denne deriverte her kalles da for materiell derivert, substansiell derivert, total derivert. Den har mange navn. Total derivert, substansiell derivert eller materiell derivert. Du følger liksom materien når du skal ta en slik derivasjon. Første leddet der, det er jo den vanlige variasjon av hastighet med hensyn på tid. Så kall den for en lokal variasjon. Disse mystiske leddene her, de tre siste leddene, kalles gjerne for advektiv. Eventuelt også konvektiv. Akselerasjoner. Var alle med på den matematikken der? Tar totalt differensial, og så deler du på delta t. That's it. Og da detter resten altså ut av seg selv. Og denne måten å gjøre det på starter enkelt, starter kartesisk. Får han opp på en vektorform, og så skriver han om med generelle nabla-operatorer. Den der, den er gyldig for kartesisk, men den er også gyldig for polar, sfæriske, whatever, koordinatsystemer. Så kan du bruke den der. Så det er en veldig grei måte å få det fra enkelt kartesisk til generelt uttrykk. Den kartesiske varianten, det er sånn som dere vil kunne klare å huske etter hvert, når dere får skrevet den her noen ganger. Polarkoordinater, den slår vi opp. Den er vanskelig å regne ut, og vi har formelapparatet for den, så det er ikke noe dere trenger å pugge. Vi kommer stort sett alltid, når vi skal regne på oppgaver, til å splitte opp problemet i sine enkelte retninger. Vi vil dekomponere. Vi dekomponerer A-vektor. Ja vel. Så jeg vil da ha en AX for eksempel. Akselerasjonen bare i X-retning. Hva da? Jo. Da er det den vektoren der som skal dekomponeres. Nå skal jeg putte inn lille u inn i min operator. Så det her er akselerasjonen kun i x-retning. Da er det lille u som skal til pers. Og hvordan ser han ut? Ja, det er bare å begynne å skrive. Du skal ha tidsderivert. Og så kommer disse operatorene u, og så x-derivert, av u. Det er klart, her kan man fort gå i sur, men som sagt, husk regel, u og x, der. Her kommer det du skal putte inn i operatoren. Og så kommer v, dudy, og så videre og så videre. Jeg tar han bare i to dimensjoner her. Han står fullt ut i 3D i boka. Akselerasjon i y-retning, da er det lille v som skal til pers. Han skal da tidsderiveres.
lokal variasjon der, og så de konvektive leddene. Her kommer stadig en liten U, men nå var det V som skulle deriveres med hensyn på X. Og her V dV dy. Så du ser i full 3D så blir akselerasjonen 12 ledd generelt. Spørsmål til den. Ok. Hvordan kan man se at det der er akselerasjoner? Du kan jo sjekke dimensjonene først selvfølgelig, det går jo an. Akselerasjon bør jo være meter per sekund i annen. Så det får du jo fra disse tidsderiverte her, hastighet over tid. Her får du hastighet i annen over sted. Men du ser det stemmer bra det, det blir stadig meter per sekund i annen. For å illustrere noen av disse mystiske leddene her, så kan vi nå gjøre et lite tankeeksperiment. Når du er på flyplasser, så er det gjerne slike rullende fortau. Når du skal gå fra det ene stedet til det andre. Hvis det her fortsetter i verden, så kommer folk til å glemme å gå, men ok. Vi har et rullende fortau. Så her står du, og så begynner fortauet her å bevege seg. Og det går fort. Og så hopper du opp på det båndet der. Du kjenner et lite nykk akkurat når du entrer rullende fortauet. Og så blir du med fortauet bortover. Dessverre for deg da, så står du en gammel dame foran deg med 30 kofferter, og du kommer ikke forbi, og du har dårlig tid. Dette går for langsomt. Så hva gjør vi da? Jo, vi lager oss et nytt belte. Nytt rullende fortau. Det går dobbelt så fort. Og så fortsetter vi sånn. Tre ganger så fort, og så videre, og så videre, og så videre. Så der vil du få farta etter hvert. Du trenger bare å stå stille og bli med, så går det der helt av seg selv. Så i denne situasjonen her, x-retning, du er en fluidpartikkel. Omgivelsene dine, verden her sånn, hvordan ser den ut? Jo, du har en hastighet som nå øker på i x-retning. Det er fortauet i seg selv. Den blir større og større. Og ikke sant, du kan jo tenke deg at disse fortauene er ganske små, beltene er ikke så lange, men det er mange av dem. Så han øker på en måte kontinuerlig. Det må han jo egentlig gjøre matematisk sett, ellers får du ikke lov å lage en derivert. Så vi sier det går gradvis fortere og fortere her. Så det der er situasjonen for fortauet. Det er ikke en akselerasjon i seg selv. Han bare markerer at hastigheten endrer seg fra sted til sted. Skal du som fluidpartikkel få lov å oppleve en akselerasjon, så må du pent hoppe på beltet og bli med. Du må selv ha en hastighet. Så U gange med den der, det gir en akselerasjon. Det gir nå en positiv akselerasjon i x-retning. Og det kjenner du jo når du entrer det beltet, ikke sant? Du får et lite nykk akkurat når du starter. Du blir akselerert i x-retning. Så U gange du dx, ja, det der er en akselerasjon i x-retning. Alle med på den? En annen måte å gjøre det her på, i stedet for å la det gå fortere og fortere i x-retning, så kan vi ta samme problemstilling. Her er beltet. Starter der. Og du står der og hopper ombord. Beltet går så fort. Og så legger jeg nå et belte ved siden av. Her. Det beltet, det går dobbelt så fort. Og enda et belte. Tre ganger så fort.
og så videre og så videre. Hvordan ser verden ut der nå? Hvordan ser gulvet ut? Jo, nå har du en hastighet i x-retning som endrer seg i y-retning. Det går fortere og fortere når du går oppover der i y-retning. Så nå har jeg en dudy som positiv. Igjen, det der beskriver bare hvordan beltene beveger seg. For å lage en akselerasjon så kommer du som fluidpartikkel hoppe på her og bli med det første beltet. Og så gjør du et lite sprang sidelengs. Da kommer du jo til steder der hastigheten større. Så for å lage en akselerasjon her så må du ha en hastighet i y-retning. Så hver gang du nå hopper sidelengs så vil du igjen kjenne et nykk i kroppen i x-retning. Så V gange endringen av hastighet på tvers gir deg også en akselerasjon i x-retning. Ok? Spørsmål til den der. I boka så står ligning 4.11 der, skrevet ut full akselerasjon. Alle 12 leddene. Og de hadde vel også et lite eksempel her, vi kan jo se litt på det. Eksempel 4.1. Det eksempelet der, det går igjen flere steder i boka, så det kommer opp igjen og opp igjen og opp igjen. Nå er ikke jeg noe særlig begeistret for de der tallverdiene som han opererer med. Så jeg lager det eksempelet der litt enklere. Vi får gitt hastighetsfeltet. U er en konstant A gange med X. Lille V, hastighet y-retning, er lik den samme konstanten med minustegn på gange med Y. W, den har jeg ikke. Så der får jeg nå utlevert hastighetsfeltet. Hva slags hastighetsfelt er det her? Hvordan ser det ut? Og hvordan ser akselerasjonen ut? Hvordan skal vi klare å finne ut det? Vi skal tegne noen hastighetsvektorer, og vi skal gjøre litt av hvert her. Så vi skal opp med en eller annen figur som skal se noe sånt ut. Ja, vi prøver. Vi starter som alle MATLAB-skript, clear all, close all og CLC. Alt er de tre setningene der. Clear all, rydde memory, close all, sletter gamle figurer, CLC sletter det som måtte stå i kommandovinduet. Så vi begynner alltid med de der. Så må vi lage oss et lite område i planet. Og den går fra minus 3 til 3. Så hva bruker vi da? For å lage et område så trenger jeg en masse XY-posisjoner. Der har du en søt sak i MATLAB som heter Mesh Grid. Den gir deg, eller gjør om nå X og Y der til posisjonsmatriser i et todimensjonalt område. Så nå er det bare å presisere posisjonene som du vil ha. X-en den gikk fra minus 3, så går vi med skritt 0,5 opp til 3. Y-en gikk fra minus 1, med skritt 0,5 kan vi ta der også, opp til 5. Så hvis jeg nå kjører den der, hva skal vi kalle den, vektor. Så
får jeg nå en X og en Y-matrise som ser noe sånt ut. Her er X-en, masse X-posisjoner. Y-en, masse Y-posisjoner. Så nå kan du nå bruke X og Y i regnestykkene. Det som jeg vil ha nå, det er en, ja vi må gi den lille A-en en verdi da. Hva skal vi gi han? Det er jo bare konstant. Vi starter med en. Lille U, den heter da, hva står det der? A ganget med X. Lille V heter minus A ganget med Y. Sånn, da har jeg hastighetene. Så er det bare å plotte. Kviver, den plotter hastighetsvektorer i posisjonene X og Y med komponenter U og V. Så der har du hastighetsfeltet. Sånn ser den ut. Jeg må skyve den litt ned så videoen får han med. Jeg legger ut disse her små demoskriptene på hjemmesiden. Lager en demofolder så dere kan finne dem der. Fordi det her er veldig, veldig deilig å kunne bruke MATLAB til å så kjapt visualisere hva er jeg egentlig driver med. Hvordan ser strømningen ut? Det der går veldig, veldig fort. Nå ligner jo ikke denne her helt på den som sto i boka, da. Kapitlet, eller eksempelet der, den var gitt som her nede. U heter 0,5 pluss 0,8 ganger med X, var det ikke det det sto? Ja. Og lille V, den heter 1,5. Minus 0,8 ganger med y. Det var det hastighetsfeltet som eksempelet i boka har brukt, og da ble figuren der. Egentlig akkurat det samme vektorfeltet, så er det ikke mye forskjell. Men vi får jo senteret der omtrent nå, og det fikk vel de også, håper jeg. Det ser rimelig ut. Alle med på den? Finn akselerasjonene. Finn A-vektor. Typisk vil du få den servert som en oppgave. Finn A-vektor. Det bryr du deg ikke om. Du finner AX. Og AY hver for seg, så kan du etterpå finne en A-vektor hvis du absolutt har lyst. Vi vil ha dem på komponentform, så selvfølgelig vil vi det. Akselerasjon i X-retning. Jo, da var det lille U som skulle totaldereveres. Vi skal ha tidsderivert. Vi skal ha U, D, U, D, X. Vi skal ha V, D, U, D, Y. Her har jeg ingen tidsderivert. Min lille U, han varierer bare med X. Så det U, det X, det er han vil gi bidrag. Han varierer ikke med Y, så den faller. Så nå bruker jeg denne A ganger X, i stedet for den som står i boka. Så hva får vi her som akselerasjon? Jo, jeg får U, som heter AX, skal ganges med den deriverte. Det blir jo bare A-en. Så det der er akselerasjonen i X-retning. A i andre gang med X. Akselerasjonen i Y-retning. Da er det lille V som skal totaldereveres. Han skal tidsdereveres. Han skal X-dereveres og ganges med U. Og han skal Y-dereveres og ganges med seg selv. Så hva får vi her? Ingen tidsvariasjon. Den varierer ikke med X,
så denne x-deriverte her faller også. Kun siste ledd gir bidrag. Og da får jeg jo her v, som da heter minus a y, ganger den deriverte. Det blir bare minus a. Så det her kommer også til å bli en a i andre, men nå ganget med y. Så her ville jeg akseptert to streker under de der, og så ferdig. Hvis du har lyst, kunne du nå lagd et svar som så slik ut. Du kan sette en lille a i andre utenfor, og så står det x, y inni. Hvis du vil ha den på vektorform. Den der er jo litt morsom. Hvordan ser den akselerasjonen der ut? Egentlig, x, y, hva er det for noe? Det er jo ikke noe annet enn en posisjonsvektor. Så han her påstår altså at akselerasjonen går i radiell retning. Skal vi se, da må jeg tilbake til den enkle varianten som jeg hadde her. Sånn. Ja, da kan vi endre x og y litt her, da skal vi se. Den kan gå fra minus 3 til 3. Og så kan x-en gå fra minus 4 til 4. Blir litt penere, så får jeg det symmetrisk og fint. Sånn. Akkurat i origo så er hastigheten lik null. Der er det ikke noe hastighet. Det ser du av uttrykkene også. Så vi har det som heter et stagnasjonspunkt. Stagnasjonspunkt, hastighetsvektoren er lik null, y x lik null, y lik null. Stagnasjonspunkt i origo. Der er det ingen hastighet i noen som helst retning. Hvis jeg nå i dette hastighetsfeltet mitt vil betrakte en liten fluidpartikkel, så kan vi jo det. Hvis vi starter med en posisjon, si her oppe et eller annet sted, x er 1 og y er 3, så prøver vi her, skal vi se, hold on. Det betyr all grafikk som kommer heretter skal inn i den samme figuren. Og så skriver jeg her, en h er lik en plott av, ja vi bør skrive sånn da, x. Forsiktig nå, ja det gjør ikke noe. X er lik 1, y var lik 3. Nå har jeg ødelagt x og y-matrisene, men det spiller ingen rolle. Så plotter jeg x og y. Og der plotter jeg en liten rød sirkel. Sånn. Den bør vel være litt større, hva? Marker, hva heter det? Marker size. 10. Sånn, der får jeg en liten rød ring der oppe. Nå skal han ringen få lov å bli med strømningen. Hvordan gjør vi det? Jo, vi har u heter dx dt. Den der bruker jeg nå til å lage meg en numerisk løsning av bevegelsen. Jeg vil ha x-posisjonen som funksjon av tiden. Så da sier jeg at dette det er sånn tilnærmet lik ny x minus den gamle over delta t. Det er en sånn frekk måte å gjøre det på. Første ordens skjema. Veldig enkel måte å lage seg en derivert på. Ikke så nøyaktig, men med små tidsskritt, så er ikke det der så veldig, veldig tåpelig. Så jeg lager en liten delta t. 0,001 eller noe sånt. Og så lager vi oss en liten løkke her. For t lik 0. Med skritt på delta t opp til, ja hva vet jeg, 2. Et eller annet sånt. Og så skal jeg flytte denne partikkelen. Finne ny x-posisjon. X. Den er lik den gamle, pluss delta t, ganget med hastigheten. Hastigheten, den er jo bare u ganget med x her oppe. Så det blir bare a ganget med x.
Og så gjør jeg det samme i y-retning. Så y. Der har vi en minus. Ganget med posisjonen y. Da har jeg nye posisjoner for den partikkelen min. Så nå skal jeg flytte den. Nå brukte jeg en form som heter H er lik når jeg plotta. Det er en søt sak. Hvis du ser på den H-en der. Du kan bruke get H, så får du opp en masse informasjon om det grafiske elementet der. H er egentlig en peker til den røde ringen min. Og her kan du nå modifisere egenskapene til den. Så her kan du endre hva du vil. Farge og form og mest spennende for oss. Posisjonen. X-data og Y-data. De vil jeg nå endre. Så i programmet mitt nå skriver jeg bare Z. For denne lille H-en så endrer jeg X-data til ny verdi X, og jeg endrer Y-data til ny verdi Y. Og så må jeg be han tegne det her. Draw now. MATLAB er lat. Hvis du ikke ber han tegne det, så gidder han ikke å gjøre noe som helst før programmet er ferdig. Legger inn en pause der. Og så kan vi se om det her fungerer. Så der har vi utgangspunktet vårt. Ah, den gikk litt langsomt. Billig PC de har stående, vet du. Går litt langsomt. Men du ser, han følger hastighetsvektorene ganske vakkert. Det er ikke noe veldig tregt, da. Vi krasjer den, og så gir vi han en delta T som er 10 ganger større. Ah. Ah, nå krasjer programmet godt. Her kommer det. Spørsmål til den. Han gikk litt langt. Ok, vi tar pause.